kveld og velkommen til 21-nyhetene. Stengde skoler og barnehager har gjort at mange barn trenger hjelp i hverdagen nå. Hjelpetjenester snakker om syken har stor pågang. Ja, vold, seksuelle overgrep og selvskading, det er bare litt av det hjelpetjenester snakker om syken for meldinger om i disse dager. Etter at skoler og barnehager ble stengde har de doblet bemanninger for å hjelpe fortvilte barn og unge i Norge. Og det er ikke bare på alarmtelefonen, det er folk som sitter klare til å hjelpe de som har det vanskelig. En av de er Blå Kors, og de har laget chattetjenesten Snakk om syken. Og det er kanskje ekstra mange som trenger noen å snakke med nå. Nå er man jo mye alene, og man vet at det er jo mer alene man er, jo større blir kanskje de vonde tankene og følelsene man har. Kanskje de man pleier å snakke med, kanskje ikke de er tilgjengelige. Klart en sånn liten konkurranse som jeg tenkte jeg og Nina skulle ha, for vi heter jo det samme, så vi må liksom avgjøre hvem er det som er best. Eller hvis du bare har lyst på ny sveis, så kan du det. Sånn.